noen av bikkja din. Ja, så fin, Truls. Er dere klare for å le? Ja! Finn-show! Akkurat nå ligger det tusenvis av småjobber ute på Finn, blant annet av folk som søker underholdning til alt fra utrykningslag, 60-årsdager og ikke minst barnebursdager. Og for å vise dere hvor enkelt det er å utføre disse småjobbene, skal vi nå stoppe forbipasserende folk på gata og få dem til å underholde denne barnebursdagen. Som klovn. Ok, er dere klare? Ja! Hei! Har dere ett minutt? Kommer an på. Dere har nå muligheten til å tjene 100 kroner hver på 30 sekunder. Oh shit, ja. Ved å ta på dere dette kostymet. Og prøve å få disse tre ungene til å le. Jeg er med. Jeg er så... Vi skal ikke le! Hvorfor skal dere ikke le? Fordi karen på hjørnet der skal bli godt kjent med ham. Ok. Er dere klare for å le? Ja. Klare for klovnen? Ja. 30 sekunder fra nå. Halla, gutta! Kan jeg få smake litt av chilien din, eller? No. Kom her, gi meg chile. Gi meg chile. Og kom igjen, le da. Nå, kjære unge. Er dere klare for å le? Ja! Nei. Det var gøy! Tada! Time's up! Det var gøy. Ok, Jean-Claude, er du klar for dommen? Ja, for det. Var ikke dette gøy, folkens? Jo. Syns dere at hun fortjener de 100 kronene? Nei! Ja! Og du syns, ja, du er litt opptatt med geléen akkurat der. Ja, ja, han nikker. Det er et ja. Og da er det to ja, ett nei, og det er 100 kroner. Yes! Som du skal få. Vær så god. Seier. Finn-show! Hei. Kom da. Sånn skal jeg sitte i bikkja med deg. Kom da, kom da. Her er jo da mitt aller helligste rom, som det er veldig få som får lov til å komme inn i. Jeg har tenkt å selge noe av min store person i livet. Hatt. Som du ser, så er det jo en veldig fin hatt, som du kan bruke i veldig mange forskjellige anledninger. Du kan bruke hatten som appelsinskål. Sånn. Du kan ha potetgull i den. Og du kan ha bikkja di i den. Ja, så fin, Truls. Og den kan nå bli din i butikk. 5000 kroner. Altså nå, 2000 kroner kan hatten her bli din. Finn-show!